Hei alle sammen, og velkommen til Clash Royale! I dag så tenkte jeg å åpne en legendarisk kiste for dere, så jeg er veldig spent på hva jeg får. Eller hva? La oss starte med en gang. Hva får vi? Jeg håper jeg får noe bra her. Jeg får... dette er spennende. Graver. Så jeg har den allerede, så... Men det er bra likevel, det er bra likevel. La oss bare gå inn og se hva folk gjør i klanen. Vi gir bort litt kort. Vi må også be litt kort selv, fordi jeg trenger å ha musketer. Slik, hvorfor ikke prøve å bygge et dekk her? Jeg tenker at vi skal prøve å kjøre et nytt dekk som nummer to, men jeg er litt usikker om jeg klarer å bruke dette dekket her, men det skader jo ikke å teste ut, gjør det ikke det? Skal vi se, hvor er vår megalakker? Vår megalakker, der var det, vet du. Supert, supert! Og så er det jo det er en legendarisk kort som jeg ikke er vant til å bruke. Så det her blir veldig spennende å se hvordan det går. Jeg har jo så klart et sånn vanlig skjermen, så det er en dekk jeg skal bruke her. Der har vi den. Setter vi den på der. Da har vi 1, 2 og 3. La oss åpne nok en gang kister, penger og trollmann, lakkerhorde. Og så får vi nok en gang gull, altså juveler og illånder og barbarer. Hva får vi i gullkisten her da? Masse gull, Tesla, kjempe og bombetårn og kongelig kjempe. Ja, skal vi ta og aktivere den. Vi hopper inn i kampen, og så ser vi hvordan det går. Alt er viktig med lykke til med en hashtag tommel opp! Ok, jeg tenker slik at vi bare setter med eliksir på høyre side. Og så ser vi hva han kommer til å gjøre. Han bruker så klart en slik en. Han ødelegger den sånn cirka der. Dette her skulle jeg kanskje ikke ha gjort. Men det går greit. Skal vi se, vi kan ta bare og... Hva for å skade noen av de? Det var jo ikke den beste starten. Jeg skulle kanskje ikke ha gjort det jeg gjorde der. Jeg skulle heller tatt og brukt den der bak kjempen. Men det er greit. La oss bare ta og spare opp litt på eliksir. Hoggridder. Kom der da. Å nei, den tok feil. Du skulle ikke ha gjort det der, heks da. Der kommer bomber. Det er greit. Klarer vi å sette kjempen i bakgrunnen der. Nå håper jeg heksen kommer til å gjøre litt damage her. Veldig bra. Level 10 ridder. Nei, hvorfor gjorde jeg det? Dette er jo en, så å si en prins av det der, tenkte ikke jeg over. Min feil. Ja. Nå gjør jeg veldig mye ute å tenke over det. Sånn er det. Skal vi se, han er på 1584. Der har vi en hoggridder, så klart. Vi får ta ned den hoggridden så kjapt som mulig. Hva gjør vi? Klarer den nå, i hvert fall gjør det litt damage på den, så er jeg fornøyd. Det er helt ok. Baby dragon. Nei. Den babydragen der kommer, de kommer til å kan... Oi, oi, oi! Dette her må være en... nei, nå tok han... det skulle ikke jeg gjort. Oi, oi, han ødela den, ja. Ok, vi pusher på den siden der, hva faen. Babydragen... Skal vi sjekke om vi klarer i hvert fall å ta ned litt ting og tang her. Oi, oi, dette her er så close at jeg ikke vet helt hvordan dette her skal gå. Vi kjører... Oi, oi, oi. Han kommer til å ta ned tårnet mitt. Du får ikke lov å ta ned tårnet mitt.
Oi, og dette her er så å si... Jeg må bare pushe litt her. Fordi... Skal vi se, bomber... Hvis vi bare... Nei, jeg tok den tårnen mitt! Oi, oi, oi! Dette her... Oi! Hvordan gjør vi dette her? Vi må tenke til litt her. Sånn. Bra spilt! Bra gjort! Veldig, veldig bra gjort. Det der var en veldig bra runde, synes jeg. Vi prøver igjen ved å utfordre noen i klanen her. La oss se om det er noen som tar og... skal vi si... Tar... Her i opptak. Så nå skal vi se. Nå kommer sikkert folk og godta den. Forhåpentligvis hvis de ser at de er i opptak da. Jeg håper på det da. Ok, vi spiller mot Nissekongen. Lykke til med, med hashtag tommel opp. Slik. Vi spiller mot Nissekongen. Dette er spennende. Jeg tenker at vi skal få lov å kjøre en heks der. Og så venter vi litt. Tenker vi å da pushe den der. Og så... Å nei, han kjører sånt det der, ja. Veldig smart gjort. Hvorfor går den inn der, da? Jeg skjønner ikke helt hvorfor den går der. Det skulle egentlig gått på det tårnet der, men det er greit. Der har vi da hoggeridder. Nå slapp jeg hoggeridden litt feil her, men det går greit. Zap, det går helt greit det. Eller lyn var det. Nei, zap var det het. Vi venter til den er ferdig. Så tar vi tommet opp til her. Skal vi se, vi har den der Infernitorn, som den heter. Skal vi se. Så hvis vi da pusher på høyre side. Slik. Og så kjører vi da forhåpentligvis en heks bak der. Og så må vi da få fiksa den der på en måte der. Og så setter vi den der. Ikke at det var det smarteste av det smarteste. Oi, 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 nå var det mye som skjer der på en gang. Neida, kjempen klarer i hvert fall å komme litt fram. Men ikke bra nok. Det er helt greit det. Vi kjører en le-greie der. Så tar vi sånn der slik. Skal vi se, vi skal tenke litt her. Vi pusher. Ok, han kjører en slik. Så gjør vi den der. Så gjør vi den slik sånn at han får der. Jeg må tenke litt her. Fordi han kommer til å bruke Infernetårn. Infernetårn er pain in the ass. Når det kommer til å... ting og tang da, skal vi si. Å nei! Ups! Ok, det er greit. Vi kjører den der, og så må vi kjøre den der. Og så kjører vi den der. Nå kjører vi veldig mye på en gang her. Sånn. Han er veldig nærme å ta tårnet mitt. Det skal du ha for. Han er veldig glad i Infernitårn. Skal vi se. Klarer vi å charge bra nok her, så er det greit nok for min del. Jeg har lakert der. Vi kjører bare kjempe i bakgrunnen der, fordi da får han agro, og så må vi sette den. Nå kommer han sikkert å kjøpe zap. Jeg vedder på det. Nei. Nå pusher vi bra her. Sånn. Jeg håper vi klarer det her. Bra gjort! Bra spilt! Yeah! Veldig bra jobba, Nisse! Veldig, veldig, veldig bra!
Jeg avslutter episoden her for i dag. Jeg håper på du likte det. Det blir litt kanskje litt mer Clash Royale fremover. Jeg har litt andre ting som skal ut, men jeg ser at det er Clash Royale, Pokémon og Spør Kasper som er mest sett av mine videoer. Gjerne kommenter ned i kommentarfeltet hva dere vil se av type spill, så skal jeg ta og vurdere. Ikke glem å like videoen, hashtag tommel opp, så jeg pleier å si. Kommenter ned i kommentarfeltet. Ikke glem å abonner hvis ikke gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra.